Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut.
Greit. Greit. Er det den eneste veien over? Warum passiert das immer wieder? Dieser verdammte Motor! Stand noch, aber der Nachschublaster war nur noch ein rauchendes Wrack. Wäre ich pünktlich am Laster gewesen. Spring an! Warum springst du nicht an, verdammt? Verdammte Karre! Ständig läuft Öl aus, Mann! Vorsicht! Vorsicht! Ah. Auf, Mann! Bist euch in die Hose! Nein! Ah.
Ich irre.
Kanskje dette funker? Hvor mange det? Der verdammten Mann! Ah! Vorsicht, Soldat! Ah!
Ja.
Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han.
kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Pass døra! Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Det kommer flere! Vi må dra! Hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kaste opp hver tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
kann sie nicht sehen! Gib mir Deckung! Der Feind ist die... Hier kommt!
Kom igjen. Lastebilen. Nå har vi sjansen. Bort. Kjør i gang, sikkert. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg får ikke styr! Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Det er ikke kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Ikke en dråpe. Forstår du? Jeg elsker deg.
Linie halten! Verdammt, halt! Stellung halten! Verdammt! Rakete ist unterwegs! Yeah.
Mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma. Ikke gå. Mamma, la meg bli med. Jeg fortsetter fremme, Solveig. Som du kan se, de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg.